Filmavisen 1956. Denne uka handler det om Guttorm Guttormsen. Han er en norsk, redelig, staut skogsarbeider. Jobber og sliter dagen lang. Og svett blir han, det er klart. Barsk, tøff type, ikke sant? Et blås mellom slaga hører alltid til. Sager og sager og jobber på skogen hele dagen. Bærer og bærer. Ingen mann er så sterk som den norske staute skogsarbeider. Bærer og jobber og svetter og sliter hele dagen. Bærer kvist og tar seg ikke tid til å nyte utsikten engang. Klippe hekk og alltid røyker da. Bærer og bærer og jeg blir jaggu meg sliten av å se på, jeg. Glad jeg har bare jobben til som å kommentere. Dette er altså 60 år siden. Da jobbet de hardere. Men det kunne ta seg en pause da. I gapahuken her da på fjellet. Den er skikkelig sunn, men ikke sunnere at den snuser. Noe må jo enhver mann kose seg med. Nyter utsikten endelig på toppen. Det er godt å se. Om mannen gikk det via skog og høy fara for iltura. Synger gjør han nå. Nei, men hva er dette? Drikker? I arbeidstida? Ja, dette er ikke bra. Dette skulle jeg egentlig ikke være med da. Nå har han forlatt jobbinga helt altså. Rangel? Jeg visste ikke at dette skulle være med. Ramler og skikkelig drita full. Ja, ja, sånn skjer. Jeg regner med det helgen nå da. Er det lov å kose seg og nyte livet? If I was a rich man. Dubi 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 dam. Don't you worry about him, lad. It's just me and Uncle Willie. You remember me? What you did to me last time? I'm gonna smack your ass today. Hey, fat bastard. You wanna dance with me? Shut up, Willie. He didn't do you no harm. Ah, nah, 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 nah. Let him be, let him be. Uncle Willie, huh? You wanna pick a fight with me? I'm Uncle Willie. And I'm gonna smack your little pecker off with this one! Let's do this then! A superior opponent. Next time, I'm gonna smack your ass. Tracy Woods, man. Oh, I guess he had it coming. He got what he deserved. Forget about him. Let's dance.
was shaking really bad this time. Just lay there and sleep it off then. See you tomorrow, crazy woodsman. Jeg beklager virkelig alt dette spektaklet, men nå er han tilbake på jobb, gitt. Ah, ikke det, nei. Tenkte det. Jobbe? Det er skuffende, altså. Nei, Bekke! Dette var ikke den filmavisen jeg tenkte å vise, men... Bye! Ikke er noe av denne karen, da. Guttorm Guttormsen. Ok, ha det for nå. Ha det. Ha det bra.